I dag står nyrestaurerte hus i fjæra i Angvikbukta. De utgjør kjernen i handelshuset Angvik, som har tradisjoner langt tilbake. Historien vi skal fortelle startet for 400 år siden. Den handler om bygda Angvik og familien Angvik, som bygde en unik næringsvirksomhet. En familie med uvanlige talenter og en uvanlig gründerånd. Utgangspunktet for alt liv i bygda er skogen og elva som renner ut i Angvikbukta. Slik har det alltid vært. Folk i Angvik var bønder, og jorda og skogen var kapitalen. Skogen var til eget bruk, men på 1500-tallet kom hollandske oppkjøpere på jakt etter norsk tømmer. Bygging av diker og skip skapte stor etterspørsel etter norsk furu. Og skog hadde de nok av i Angvik. Stor, fin furu som egnet seg godt for hollenderne. Her var også en god havn, og Angvik kom på kartet som hollenderne laget i jakten på norsk furu. På slutten av 1500-tallet ble tømmeret fraktet som rundtømmer til Holland. Men i 1614 bestemte danskekongen at skjæring av tømmer skulle foregå i Norge, og det ble etablert sag i Angvikelva. Det var et stort framskritt som betydde mer arbeid og bedre økonomi for folk i bygda. Det var gode tider. Skogen, elva og saga førte til velstand og oppgangstider i nesten 100 år. Det var en forsmak på den næringsvirksomhet som skulle vokse fram 200-300 år senere, og som ble drevet fram av familien Angvik. Grunnlaget ble lagt av Jon K. Angvik og Gurianna Toresdotter Gangnatt. De gifta seg i 1880 og tok over garen Oppigard fra Jons foreldre Knut og Marit. Senere kjøpte de nabogaren Sletta, og deres sønn Tore tok over Oppigarden. Av deres 14 barn vokste 13 opp, og ble familien som startet opp all den næringsvirksomhet som de neste 10 årene skulle sysselsette nesten hele Angvikbygda. Med en voksende ungeflokk og en gard å drive, hadde Gurianna mer enn nok med å stelle hjemme. For Jon ble ikke gardsarbeidet nok. Han var gründeren som startet flere virksomheter, og som viste vei for sine barn. Han var av de første som startet produksjon av ferdighus. Hjemme på garen lafta og bygde han tømmerhus som han solgte i området. Laftingen var den første virksomheten som Jon startet i Angvikbygda. Slutten av 1800-tallet var oppgangstider. Sillefisket tok seg kraftig opp. Det ble et eventyrlig fiskeri som etterspurte kasser og tønner for å frakte silla ut på markedet. Jon så mulighetene. Han hadde skogen og saga, og startet opp med kasse- og tønnerproduksjon. Kundene var sillehandlere, hovedsakelig i Kristiansund. Sønnen Gustav tok over og bygde en ny fabrikk. Den brant i 1918, og enda en ny bygning ble reist. Fabrikken ble utvidet og produserte også dører, vinduer og innredninger. Dette ble en omfattende virksomhet med 15 mann i arbeid. Jon var poståpner i Angvikbygda. Også denne virksomheten gikk i arv. Posten ble først overtatt av datteren Helga, og senere av sønnen Johan. I dag drives posten av femte generasjon i Angvik-slekta. Sønnen Tore drev telegrafstasjon hjemme i Oppigarden. Da dampbåten begynte å gå i rute til Angvik i 1895, ble Jon dampskipsekspeditør i Angvik. Dampbåten var et stort framskritt og betydde mye for både folk og næringsliv. Den representerte en ny tid og en ny giv for Angvikbygda. Den nye tid skapte grunnlag for mer handel, og Jon startet butikk hjemme på garen. Sønnen Gustav tok ganske snart over og flyttet butikken ned til dampskipskaia. Her drev han handel med alt fra dagligvarer til industriprodukter. Jon viste en uvanlig gründerånd som smittet over på den store ungeflokken som etter hvert vokste opp. Fem av barna flyttet til Kristiansund, og i farens ånd startet de opp flere butikker. Ingeborg solgte frukt og tobakk.
Inga startet tekstilbutikk sammen med søsteren Hanna. Marit solgte fisk og landbruksvarer. Og Albert hadde møbelbutikk og begravelsesbyrå. Og hjemme i Angvik startet flere av de andre søsknene opp en rekke virksomheter. Johan startet skjortefabrikk og hadde mange damer i arbeid bak symaskinene. Det førte til en ren import av syersker fra området, og mange av dem ble etter hvert gardkjerringer i Angvik-bygda. I 1931 startet Julius revefarm på sin eiendom Hasselbakke. Oppdrett av pelsdyr var ei vekstnæring som mange bønder i området drev med. Hver ny virksomhet avlet nye behov, og nye bedrifter ble etablert. Kommunikasjoner var for eksempel viktig for all annen virksomhet. Den trondhjemske postvegen gikk gjennom Angvik, så bygda var fra gammelt av vant med skysstrafikk. På 1920-tallet startet flere opp med båtskyss over fjorden til Tingvoll. Da landtrafikken ble motorisert, etablerte brødrene AS Angvik Automobilselskap i 1924. Og Kristian ble eneier i 1931. Han startet med store personbiler. Senere ble det busser som kjørte faste ruter til Molde og bygdene rundt Angvik. De hadde skolekjøring og drev melkeruta som frakta både folk og varer, og var et velkjent innslag langs veiene til og fra Angvik. I 1935 ble Mørelinjen etablert, en buss- og godsrute mellom Ålesund og Trondheim som gikk gjennom Angvik. Kristian var rutebilpioneren i Angvik, som sammen med sine sønner drev Angvik Auto i nesten 50 år. De kjørte gods og folk helt fram til 1971, da selskapet gikk inn i en større sammenslåing av flere busselskap. I 1929 startet Gustav opp med ferjetrafikk over fjorden til Tingvoll. Først med den ombygde skøyta Arnljot, så overtok bilferja Kvanne Røkkum, som tok flere biler og passasjerer, og i 1950 ble bilferja Tingvoll bygd, og gikk helt fram til 1970, da man motvillig måtte la MRF overta rederiet. I 1992 ble ferja erstattet av bruene på Krifast. Men det var først og fremst skogen og elva som skapte de store mulighetene for inntekter og næringsvirksomhet, slik det hadde vært helt siden forfedrene solgte tømmer til hollenderne på 1500- og 1600-tallet. I 1906 kjøpte tre karer fra Hovdenakken vannfallrettigheter i Angvik-elva av Tore for å starte opp møbelfabrikk. Tore var med fra starten og tok over drifta etter kort tid. Møbelfabrikken ble den største virksomheten som familien startet og drev. De produserte spisestuer, soveromsmøbler, stoler og bord. Tore og hans etterkommere har drevet fabrikken gjennom fire generasjoner. Møbelfabrikken har vært hjørnesteinsbedrift i Angvik med ca. 30 ansatte i mer enn 100 år. Tore la ned et betydelig livsverk i fabrikken. I nesten 40 år ledet han virksomheten. Men det hadde neppe gått uten at Britt, født Åbakk, tok sin del av jobben. Hjemme på gården hadde hun opptil 14 møbelarbeidere i full forpleining. Mange av dem reiste ikke engang hjem til jul. Med losjerende, familie og en gard å drive, var det mange som trengte mat og stell. Elva var igjen utgangspunkt, da brødrene startet enda en ny stor virksomhet. Bygda trengte strøm. Og i 1912 ble Angvik elektrisitetsverk etablert av Tore, Gustav og Kristian, sammen med Skjølsvik-bonden Tore B. Skjølsvik. Langvatnet var vasskilden. Det ble bygd demning og rørgater ned til utløpet av Angvik-elva, der den nye kraftstasjonen ble bygd. Den elektriske kraften skapte helt nye muligheter. Det ble en rivende utvikling for både møbelfabrikken og de andre virksomhetene i bygda. Ista Kraft tok over kraftstasjonen og fallrettighetene i 1980. Men kraftstasjonen ble kilde til store konflikter mellom eierne Tore, Gustav og Kristian. Krangel om kostbare utbedringer og fordeling av strømmen ble til maktkamp og langvarig brødrestrid, som førte til at Tore tok over som eneier i 1931. Men konfliktene mellom brødrene fortsatte. Og de toppet seg da Tore etablerte egen landhandel i konkurranse med sin egen bror Gustav. Da ble det to butikker i den lille bygda.
Det var mer et uttrykk for rivalisering mellom stridbare brødre enn gode forretningsmuligheter. På det verste kommuniserte de bare per brev. Men de sto sammen når de følte de ble angrepet utenfra, som under arbeidskonflikten i 1935-36. Arbeiderne på møbelfabrikken organiserte seg i LO. Tore svarte med lockout og oppsigelser av nesten alle ansatte. Det ble en tøff og bitter strid. Etter flere måneders kamp presset LO gjennom en tariffavtale, som Tore til slutt måtte godta. Familien startet 14 forskjellige virksomheter, og de forvaltet offentlige etater som post og telegraf. Etterkommerne har jobbet videre i bedriftene gjennom 3-4 generasjoner. De har bosatt seg i Angvikbygda, og i ca. 40 hus bor de i dag etterkommere av Jon og Gurianna. Familiens ånd lever videre, og da noen av virksomhetene nådde en naturlig avslutning, ble nye startet. To snekkerbedrifter drives av fjerde generasjon i Angvik-slekta. Angvik Byggkompani og byggmester Thomas Angvik. Mens Randi Duås Indergård holder handelstradisjonen i gang i bygdas butikk. Den siste etableringen er Angvik gamle handelssted med hotell, badehus og museum, som eies av Stig O. Jakobsen, fjerde generasjon etter Jon og Gurianna, og hans kompanjong Erik Berg gjennom Berg-Jakobsen-gruppen. Sammen har de bygd opp en omfattende virksomhet innen handel, reiseliv, eiendom og investeringsvirksomhet i Møre og Romsdal. Stein Erik Hagen er en betydelig medeier i deler av virksomheten, som styres fra hovedkvarteret på Nøysomhet i Molde. Angvik kunne lett blitt ei fraflyttingsbygd, som mange andre utkantbygder, men Angvik-familiens pågangsmot og handlekraft bidro sterkt til at det motsatte skjedde. Jon og Gurianna og deres barn, barnebarn og oldebarn har gjennom mer enn 100 år skapt virksomheter og arbeidsplasser. De produserte møbler til keiser Haile Selassie og solgte undertøy til fine fruer i Kristiansund. Og i dag lever den vesle bygda ved Tingvollfjorden fortsatt i beste velgående.